President. Tidevannet snur brått i dagens Europa. Samholdet, optimismen og kreativiteten i det europeiske samarbeidet er betydelig større enn bare for ett år siden. Og det er bra også for Norge. Årsakene til stemningsskiftet er sammensatte. For det første gir utviklingen i europeisk økonomi et større handlingsrom i mange land. Utviklingen i euroområdet er bedre enn prognosene tilsa, og oppsvinget er nå bredt forankret. Arbeidsledigheten har avtatt gradvis de siste 5 årene. Og denne utviklingen er ventet å fortsette og påvirke positivt diskusjonene om Europas og EUs fremtid. Og for det andre har globale utviklingstrekk tydeliggjort verdien av europeisk samarbeid. Jeg tenker da både på flyktninge- og migrasjonssituasjonen og på behovet for robuste avtaler for å håndtere klimaendringene. I tillegg ser vi økt bevissthet om at europeiske land må investere mer, både økonomisk og politisk, i vår felles sikkerhet. Flere ser at globale avtaler må forplikter og må følges opp, og det er et uttrykk for et verdifellesskap vi kjenner oss hjemme i. Og for det tredje viser EU-landene nå samhold og samstemthet i håndteringen av brexit. Krisescenariene om dominoeffekt og oppløsning er i ferd med å bli gjort i skamme. EU har gang på gang gjennom historien vist at kriser kan vendes til noe positivt, og det er økende bevissthet om verdien av det europeiske samarbeidet. Og for det fjerde ser vi nå konturene av et samarbeid som ikke må vie alle sine ressurser til krisehåndtering. EU kan bruke krefter på å videreutvikle langsiktig politikk og samarbeidsstrukturer. President. Det er ingen tvil om at brexit vil få stor betydning, både for Storbritannia, for EU og for Norge. Bekymring i næringslivet bidrar til en svak investeringsrate i Storbritannia, og ifølge OECD har usikkerheten om brexit bidratt til at Storbritannia hadde den svakeste økonomiske veksten av alle G7-landene første halvår av 2017. OECDs generalsekretær Gurria betegnet det som avgjørende viktig at Storbritannia og EU opprettholder så tett økonomisk samarbeid som mulig. Og hvordan Storbritannia skal være knyttet til EUs indre marked og til oss gjennom EØS-samarbeidet er et sentralt, men fortsatt uavklart spørsmål. Den britiske regjeringen har sagt at Storbritannia vil gå ut av det indre marked og EUs tollunion, og at den vil søke sin egen modell for sitt fremtidige samarbeid med EU. Og Storbritannia og EU fortsetter sine forhandlinger om en utmeldingsavtale. En slik avtale må være på plass innen britene går ut av EU, og det vil skje ved midnatt 29. mars 2019. Men for å få tid til ratifisering av utmeldingsavtalen må den være ferdig fremforhandlet neste høst, ifølge tidsplanen slik den blir skissert på EU-siden. Og forhandlingene er inne i en tidskritisk fase. Det Europeiske råd konkluderte på sitt møte i oktober at det ikke var tilstrekkelig fremdrift i forhandlingene om utmeldingen til at man kan begynne samtaler om en avtale som regulerer det fremtidige forholdet. Og neste anledning er toppmøtet 14. og 15. desember. Partene har liten tid på seg til å få den fremgangen som kreves for å få et slik vedtak på desembertoppmøtet. Og EUs sjefsforhandler Michel Barnier har etter forrige forhandlingsrunde 8. og 9. november vært tydelig på at fremgangen må komme nå i løpet av et par uker. EU har en målsetting om å komme frem til en avtale, men understreker at det å melde seg ut av unionen nødvendigvis må ha noen konsekvenser. Man kan ikke fortsette et like nært forhold, og man kan ikke vente å oppnå færre plikter og flere rettigheter, og det må være en balanse. EU er vår absolutt viktigste handelspartner, mens Storbritannia er vårt største enkeltmarked for varer, inklusive olje og gass og tjenester, med en samlet eksport på nærmere en femtedel av Norges totale eksport i overkant av 200 milliarder kroner årlig. Og Norges interesser er å ivareta EØS-avtalen og øvrige avtaler Norge har med EU. Samtidig vil vi opprettholde tettest mulig samarbeid med Storbritannia og best mulig adgang til det britiske markedet. Og Norge deltar ikke i utmeldingsforhandlingene med Storbritannia. Men vi er med vårt medlemskap i det indre marked ikke et ordinært tredjeland, og vi berøres direkte av forhandlingene fordi resultatet EU og Storbritannia enes om vil ha konsekvenser også for oss. Vi ønsker derfor muligheten til å bli inkludert i felles løsninger mellom EU og Storbritannia.
Når det gjelder borgernes rettigheter, er EUs målsetting å sikre at de opparbeidede rettighetene som EU-retten gir, også skal gjelde for personer som har oppholdt seg eller oppholder seg i Storbritannia inntil dato for utreden. De samme rettigheter skal også gjelde for britiske borgere som har opparbeidet seg rettigheter i andre EU-land. Og regjeringen arbeider for at norske borgere som har opparbeidet seg rettigheter får de samme rettighetene i Storbritannia som EUs borgere. Statsminister Theresa May har overfor statsministeren forsikret at Storbritannia vil tilby de samme rettighetene til norske borgere som de til nå har tilbudt EU-siden. Og regjeringen har de siste månedene ytterligere intensivert sitt arbeid med brexit. For å sikre at vi kan opprettholde et tett samarbeid med Storbritannia også etter deres uttreden fra EU, må vi være godt forberedt. Vi må for eksempel ha god oversikt hvor det vil være nødvendig å ha på plass alternative avtaler allerede fra den første dagen Storbritannia ikke lenger er EU-medlem. Og vi må også være forberedt på at det ikke blir enighet mellom EU og Storbritannia om en utmeldingsavtale eller eventuelle overgangsordninger. Skulle dette skje, vil handelen med Storbritannia i første omgang reguleres av WTO-regelverket. Og det er viktig for norsk næringsliv å unngå et slikt utfall, da det vil kunne føre til usikkerhet og økonomiske konsekvenser. Vi har etablert en tverrdepartemental arbeidsgruppe. Gruppen følger forhandlingene og utviklingen nøye, og kartlegger norske interesser som blir berørt av brexit. Vi har også satt opp en referansegruppe for næringslivet under felles ledelse av UD og NFD. Gruppen har som hovedformål å utveksle informasjon med næringslivsrepresentanter om forhold som kan berøre Norge i prosessen. Og det første møtet fant sted 15. november. Og vi fortsetter vår tette dialog med EU om de deler av forhandlingene som berører det indre marked. Både vi og EU-siden er opptatt av å bevare enheten i det indre markedet. I mitt møte med Barnier forrige uke ble dette på nytt bekreftet. Så er det klart at EU ikke forhandler med Storbritannia på våre vegne. Det skal og vil vi gjøre selv. Og vi har intensivert den tette dialogen med Storbritannia om hva vi må ha på plass av avtaleverk for å sikre at forholdet mellom våre to land kan forbli så nært som mulig også etter at Storbritannia går ut av EU og EØS. Og vi er tydelige på at vi står klare til å forhandle om vårt fremtidige forhold så snart som mulig. Og for regjeringen er det overordnet å hegne om EØS-avtalen. Vi vil søke en tilknytning til en eventuell overgangsordning mellom Storbritannia og EU, der det er i vår interesse. Og vi vil arbeide for et omfattende nytt avtaleverk med Storbritannia. President, det er ny giv i diskusjonene om EUs fremtid. EUs ledere ble nylig enige om den såkalte Leaders Agenda. Og gjennom hyppigere møter i det europeiske råd, hele 7 toppmøter i 2018, skal den sikre fremdrift i de store spørsmålene det kommende halvåret. Sentrale tema er reform av eurozonen, migrasjon, ytre og indre sikkerhet, handel samt fremtidig finansiering av EU. Kommisjonen har foreslått en rekke tiltak for å skape et tettere ØMU-samarbeid med sikre på høyere vekst og velferd og større motstandskraft mot økonomiske sjokk. Blant forslag som diskuteres er en gradvis utvikling av EUs krisefond til et IMF for euroområdet, EMF. Etablering av en eurofinansminister og en egen budsjettlinje for euroområdet innenfor EUs budsjett. På kort sikt anses det som viktigst å få på plass de siste elementene i bankunionen og kapitalmarkedsunionen, og flere av disse forslagene krever traktatsendringer. Og innen forsvars- og sikkerhetspolitikk etablerer EU nå nye instrumenter. Blant annet er lanseringen av et permanent strukturert militært samarbeid, kjent som PESCO, forventet i forbindelse med EU-toppmøtet i desember. Et eget europeisk forsvarsfond ble lansert i sommer og er i ferd med å finne sin form. Og Norge deltar som eneste ikke-EU-land i forsøksordningen for forsvarsforskning, som utgjør den ene delen av fondet. Også andre initiativ er under utvikling. Og disse diskusjonene og denne agendaen reflekterer EUs ønske om å være lydhøre overfor egen befolkning og respondere på deres og Europas behov. Og dette handler også om Norges behov. Vi er en del av Europa, og EUs evne til å håndtere utfordringer knyttet til migrasjon, til økonomi, indre og ytre sikkerhet berører også oss. Vi må derfor være aktivt deltagende i disse prosessene.
Regjeringen vil følge EUs initiativer, delta aktivt i debattene og spille inn norske posisjoner og mulige egne bidrag der det er naturlig. Vi kan ikke være en gratis passasjer til velstand og sikkerhet. Vi må videreføre vår konstruktive engasjementslinje fordi det er i vår nasjonale interesse. Så må vi også ha et blikk på nye samarbeidsformer med EU som måtte materialisere seg i lys av brexit. Også her vil Norge delta aktivt i debatten for å kunne bli inkludert i nye ordninger der det er i vår interesse. President, selv om migrasjonspresset mot Europa nå er mindre enn i 2015 og 2016, har arbeidet på justis- og innenriksområdet fortsatt høy prioritet i EU. Grunnleggende utfordringer i det europeiske samarbeidet er knyttet til en ordnet felles håndtering av migranter og asylsøkere samt ivaretakelse av indre sikkerhet. I september i år presenterte kommisjonen sin midtveisrapport om hva som er oppnådd i forhold til migrasjonsagendaen fra 2015, og foreslo samtidig ytterligere tiltak for å gjøre EUs migrasjon og asylpolitikk enda sterkere, mer rettferdig og mer effektiv. Det intensiverte samarbeidet mellom innenrikspolitiske og utenrikspolitiske interesser fremheves som spesielt positivt og nødvendig for å takle antallet migranter som kommer til Europa og finne egnede løsninger for å forhindre irregulær migrasjon, styrke innsatsen for retur av personer uten lovlig opphold og stanse smuglervirksomheten fra Afrika. Agendaen er viktig for norske interesser fordi mange av tiltakene er relevante for vårt samarbeid med EU. Blant annet støtter Norge EUs migrasjonssamarbeid med land i Afrika gjennom Valletta-samarbeidet. Og vi har tidligere bidratt med 32,5 millioner kroner til EUs flergiverfond for stabilitet og tiltak mot irregulær migrasjon i Afrika, EUs Trust Fund. Og nylig er det besluttet å bevilge ytterligere 50 millioner kroner til dette fondet. Styrket norsk satsing på bistand til sårbare stater vil også kunne bidra til å fremme stabilitet i sentrale transitt- og opprinnelsesland. Denne satsingen kan samtidig bidra til redusert migrasjonspress mot Europa. Gjennom Malta-erklæringen fra februar i år gikk EU inn for forsterket innsats i Libya for å begrense den irregulære migrasjonen over det sentrale Middelhavet. EU har satt av 200 millioner euro til migrasjonsinnsats i Libya. Både grensekontrollen ved landegrensen i sør og kystvakten styrkes gjennom kompetanse- og kapasitetsbygging. Beskyttelsen av sårbare migranter og flyktninger styrkes i samarbeid med IOM og UNHCR. Og i tillegg legges det opp til et program for assistert retur og reintegrering for 5000 migranter. Og kommisjonen har nylig foreslått et nytt gjenbosettingsprogram for særlig sårbare personer fra land som Libya, Egypt, Niger, Sudan, Tsjad og Etiopia, med mål om å nå 50 000 personer. Og Norge har frem til nå bidratt blant annet til relokalisering av 1500 asylsøkere fra Italia og Hellas, og til gjenbosetting av over 8000 flyktninger fra Syrias naboland i 2015-2017. Det er i norsk interesse at det oppnås enighet om en jevnere fordeling av asylsøkere i Europa. Dette drøftes som en del av revideringen av Dublin-regelverket. EU er ennå ikke kommet til mål med revisjon av regelverket, og jobbe med hvordan prinsippene om ansvar og solidaritet skal iverksettes. Fra norsk side vil vi bidra til å få på plass forutsigbare og bærekraftige løsninger, og følger disse diskusjonene tett. President, EØS-avtalen er bærebjelken i norsk europapolitikk, og det viktigste avtaleverket vi har med våre europeiske partnere. I mer enn 20 år har avtalen bidratt til en styrking av handel, økonomiske forbindelser, og et stadig bredere samarbeid mellom Norge og EU. Den sikrer næringslivet like vilkår i vårt største marked med 31 land og en halv milliard personer. Det er av stor betydning siden nærmere 80% av vår eksport går til EU, og mer enn 60% av vår import kommer fra EUs medlemsland. Og EØS-avtalen er mye mer enn markedsadgang. Den gir oss alle viktige rettigheter og muligheter i Europa til å studere, til å forske, til å jobbe. Avtalen bidrar til å sikre kvalitet på luft og drikkevann. Den handler om trygg mat, giftfrie leker, husdyrs helse og velferd, og ikke minst om tilgang til de beste forsknings- og innovasjonsmiljøene i Europa og i resten av verden.
og felles regelverk på disse områdene gir likere konkurransevilkår og gir handel enklere både for norsk og europeisk næringsliv, noe som er i begges interesse. Og norske arbeidstakeres rettigheter har på mange områder blitt styrket som følge av EØS-regler. Stillingsvern med masseoppsigelser, ansattes rettigheter ved virksomhetsoverdragelser, regler om skriftlig arbeidsavtale er eksempler på rettigheter etablert gjennom EØS-avtalen. I tillegg er regelverket i all hovedsak minimumsbestemmelser, noe som betyr at vi har beholdt det nasjonale handlingsrommet på områder hvor vi ønsker å gå lenger. Og det indre marked i EØS omfatter mer enn 250 millioner arbeidstakere. 10% av alle sysselsatte i Norge er arbeidsinnvandrere fra EU og EØS-land, de fleste fra de nye medlemslandene. Og Norge trenger disse arbeidstakerne. Hvor viktig EØS-avtalen er, demonstrerer også ved de mange trailerne av norsk fisk som hver dag går til EU-markedet. Vi serverer rundt 25 millioner måltid hver dag. Og på grunn av det harmoniserte regelverket vi har med EU på veterinærområdet, kan fersk fisk sendes direkte fra norske produsenter til det europeiske markedet uten forsinkende grensekontroller. Og ingen ren handelsavtale kan erstatte dette. Samtidig er det klart at EØS-avtalen er et framforhandlet kompromiss. Den er, som alle andre avtaler, en balanse mellom rettigheter og plikter. Men avtalen har, siden den trådte kraft i 1994, tjent oss vel. Og regjeringen legger EØS-avtalen og våre øvrige avtaler med EU til grunn for vårt samarbeid med EU og EUs medlemsland. Og det har samtlige norske regjeringer gjort siden avtalens inngåelse. Det er også lite sannsynlig at EU ville være interessert å reforhandle handelsavtalen fra 1973 i tråd med norske krav og ønsker. Samarbeid med EU er ingen smørbrødliste man kan bestille fra. Sveits hadde opprinnelig 15 områder hvor de ønsket bilaterale avtaler. Av disse har de nå, 24 år senere, fått til avtale på omtrent halvparten av områdene. Og disse avtalene tok det 12 år å forhandle. Og i tillegg har de måttet godta avtaler på områder de ikke ønsket et samarbeid på, men hvor EU ønsket en avtale. Og det er liten grunn til å tro at det ville bli lettere for Norge enn det har vært for Sveits. President. Enkelte EØS-saker har krevd mer oppmerksomhet den senere tid, og la meg omtale noen eksempler. Reisemarkedet er en utpreget internasjonal bransje, og felles regler i Europa sikrer forutsigbarhet for både reisende og næringsdrivende. Vi er derfor tilfreds med at pakkereisedirektivet ble innlemmet i EØS-avtalen 22. september. Den sørger for at reisende som selv setter sammen sin reise på nett får styrket sine forbrukerrettigheter. Blant annet blir det enklere å avbestille og overreiser. Samtidig stilles det også økte informasjonskrav til de reisende. Nordmenn reiser mye, og flere skreddersyr sine reiser på nettet. Det er derfor viktig at forbrukerreglene i EØS-avtalen er tilpasset forbruksmønstre. Samtidig ivaretar direktivet næringens behov for like konkurransevilkår, og direktivet representerer derfor en viktig styrking av regelverket på reisemarkedet. I 2016 samtykket Stortinget til norsk tilknytning til EUs finanstilsyn for bank, forsikring og verdipapiromsetning. Vårt finanstilsyn er fremdeles i Oslo, men tilsynet deltar i tett samarbeid mellom de nasjonale tilsynene i Europa. Denne tilknytningen er nødvendig for å få på plass rammevilkårene for å sikre at norsk finansnæring fortsatt kan få tilgang til hele EØS-markedet. Men fortsatt gjenstår det mye arbeid. I dag ligger det 259 rettsakter på dette området som må gjennomføres i EØS-avtalen i nærmeste tid. Og dette arbeidet er krevende. Ansvaret ligger både på EU-siden og EFTA-landene, og regjeringen og finansnæringen er opptatt av fortgang i arbeidet. Vi har blitt enige med kommisjonen om at begge parter nå må sette inn de nødvendige ressurser for å få arbeidet utført. Det er også positivt at vi endelig har fått på plass EUs forordning om legemidler til barn og tre tilhørende forordninger, den såkalte pediatripakken. Vi har nå felles regler som sikrer bedre dokumentasjon av sikkerhet og effekt og øker tilgjengeligheten av legemidler spesielt beregnet på barn. Gjennomføringen av forordningene i norsk rett innebærer lovendring, overføring av kompetanse til EFTAs overvåkningsorgan for økonomiske sanksjoner og budsjettmessige konsekvenser.
I 2017 har vi fått på plass rammene for EØS-EFTA-statenes deltakelse i EUs energibyrå ACER ved innlemmelse av tredje energimarkedspakke i EØS-avtalen. Stortinget fikk i november 2017 samtykkeproposisjonen til behandling, i tillegg til lovproposisjonene for elektrisitet og gass som kreves for å bringe norsk rett i samsvar med gjeldende energimarkedsregelverk i EU. Det pågår videre et omfattende arbeid med EUs energiunion gjennom forslaget til endring av EUs energiregelverk. Noen av de viktigste regelverksforslagene inngår i den såkalte vinterpakken, eller Clean Energy for All Europeans. Fra regjeringens side har vi vært opptatt av å spille inn forslag og synspunkter i en tidlig fase, både alene og sammen med andre landsmyndigheter. Norge har et annet utgangspunkt enn mange av EUs medlemsland. Vi har en kraftforsyning basert på fornybar vannkraft, og vi er en stor energieksportør. Dette gjør det viktig med en aktiv holdning fra norsk side for å ivareta norske interesser. På klimaområdet er Norges mål å redusere klimagassutslippene med minst 40% innen 2030. Og vår intensjon er å nå målet sammen med EU, og noe EU-medlemsland har ønsket velkommen. EU er i ferd med å enes om gjennomføringsregelverket for å nå utslippsmålet for 2030. Det ble nylig oppnådd enighet om revidert klimakvotedirektiv for perioden 2021-2030. Og Norge deltar allerede i EUs kvotesystem gjennom EØS-avtalen. Forhandlingene om klimaregelverket for utslipp fra ikke-kvotepliktig sektor i samme periode er også i sluttfasen. Dette er regelverk som Norge ikke anser for å være EØS-relevant, men som Norge vil måtte forholde seg til ved en avtale om felles oppfyllelse av utslippsmål for 2030. I tillegg forhandles det om et styringssystem for energiunionen, som blant annet vil gi regler for måling og rapportering av klimagassutslipp, og departementene arbeider videre med å avklare om og hvordan reglene i styringssystemet vil komme til anvendelse ved en avtale om felles oppfyllelse av utslippsmålene for 2030. En avtale med EU vil først kunne inngås når EU har vedtatt sitt gjennomføringsregelverk for utslippsmålet. Vi forventer at en mer formalisert dialog med EU kan starte opp i 2018. Imidlertid har kommisjonen vært åpen for å diskutere spørsmål knyttet til avtaleform i tiden fram mot vedtakelse av regelverket i EU. Norge har åpnet for at en avtale om felles oppfyllelse av utslippsmålet for 2030 kan inngås innen rammen av EØS-avtalens protokoll 31 om frivillig samarbeid innenfor de fire friheter. Det er samtidig en forutsetning at Norge ikke uten videre vil bli bundet av mål og regelverk på klima- og energiområdet, utover det som følger av EØS-avtalens hoveddel og vedlegg, og av en felles avtale om felles oppfyllelse av utslippsmålet for 2030. President. Kommisjonens forslag til endringer i utsendingsdirektivet skal motvirke uakseptable lønns- og arbeidsvilkår for utenlandske arbeidstakere og ulike konkurransevilkår mellom lokale og utenlandske virksomheter. Hensikten er å nedfelle et prinsipp om lik lønn for likt arbeid på samme sted. Regjeringen er positiv til kommisjonens initiativ for å sikre den riktige balansen mellom fri flyt av tjenester, beskyttelse av arbeidstakere og rettferdig konkurranse. Samtidig vil regjeringen understreke at det er viktig at det nasjonale handlingsrommet til å definere lønn og godtgjørelse ikke innskrenkes. Regjeringen følger den videre prosessen nøye og bruker våre påvirkningsmuligheter overfor EU aktivt. Og arbeidslivskriminalitet er en økende utfordring. Sammen med arbeidslivets parter har regjeringen satt innsats mot arbeidslivskriminalitet høyt på dagsordenen. I januar 2015 la regjeringen fram en egen strategi mot arbeidslivskriminalitet. Denne ble revidert og styrket i februar i år. Og arbeidslivskriminalitet og useriøse arbeidsforhold er grenseoverskridende utfordringer. Vi er avhengig av internasjonalt samarbeid for å kunne komme problemene til livs. Samarbeidet er igangsatt. EUs håndhevingsdirektiv er gjennomført i norsk rett fra 1. juli 2017. Direktivet stiller blant annet krav til styrket myndighetssamarbeid på tvers av landegrensene. Og i tillegg har statsministeren tatt et eget initiativ overfor EU-kommisjonen, hvor vi peker på utfordringer i arbeidet og foreslår en rekke tiltak.
Statsministeren deltok nylig på EUs sosiale toppmøte i Göteborg, hvor hovedlinjene i initiativet ble presentert ovenfor utvalgte statsledere. Erfaringen fra Norge at det har vært viktig å forankre en felles innsats mot arbeidslivskriminalitet i en regjeringsfastsatt strategi som forplikter de ulike aktørene til konkret oppfølging. Norge ønsker derfor blant annet å drøfte med våre europeiske partnere om det kan være hensiktsmessig med en samlet felles strategi mot arbeidslivskriminalitet på europeisk nivå. Og skattekriminalitet ved grenseoverskridende tjenesteytelser en del av denne problemstillingen. Også her sentrale virkemidler internasjonalt samarbeid og utveksling av opplysninger over landegrensene. Og i tillegg det viktig å beholde de interne reglene som gir norske oppdragsgivere rapporteringsplikt ved bruk av utenlandske oppdragstakere. Denne plikten gjør det mulig å sikre riktig beskatning, også i grenseoverskridende situasjoner. Slik fremmer man like rammebetingelser, ikke bare mellom norske og utenlandske aktører, men også mellom utenlandske operatører som rapporterer uoppfordret og de som ikke gjør det. Vi i dialog med ESA for å beholde mest mulig av denne rapporteringsplikten uten å bryte med EØS-avtalens regler om tjenestefrihet. President, for at det indre markedet skal fungere, det viktig at vi ikke kommer på etterskudd med innlemmelse av EØS-regelverk. Det skaper ulikt regelverk innenfor det indre marked. Etterslepet nå på 561 rettsakter, og dette for høyt. Og det et felles ansvar å redusere etterslepet. Dette krever felles innsats og anstrengelser. Vi må ha fokus på gode og smidige prosesser nasjonalt og et godt samarbeid med våre EFTA-partnere, og det har vi. Også EU-siden har et ansvar for dette arbeidet. Derfor må vi ha god og kontinuerlig dialog med EU for å unngå unødvendige forsinkelser når vi ønsker tilpasninger. Og derfor har vi blitt enige med kommisjonen om å få særlig fortgang i arbeidet på finansområdet. Det viktig ettersom finansområdet utgjør 259 rettsakter av det totale etterslepet. Vi må holde et kontinuerlig fokus på etterslepet, sikre at våre nasjonale prosedyrer tilpasset og bidra til effektiv innlemmelse av EØS-regelverk. President, forhandlingene om nye EØS-midler for perioden 2014-2021 holder god framdrift. Så langt det signert rammeavtaler med 8 land, Romania, Slovakia, Bulgaria, Malta, Estland, Portugal, Tjekkia og Hellas. Polen, Latvia og Litauen gjenstår, men det oppnådd enighet om programmer og allokeringer også der. Vi har fortsatt ambisjon om å ferdigstille forhandlingene med de resterende landene innen utgangen av 2017. Gjennom rammeavtalene vi har signert, satses det blant annet på vekstkraft og innovasjon gjennom egne programmer for næringsliv, forskning og utdanning for mer enn 250 millioner euro. Norske fagetater som Innovasjon Norge, Norges forskningsråd og Senter for internasjonalisering av utdanning vil være faglige rådgivere for programmene og bli viktige i det bilaterale samarbeidet. Og til sammen det nå 18 norske institusjoner med som faglige rådgiver i ulike programmer. Rom fortsatt en marginalisert gruppe i flere av EØS-midlenes mottakerland. I Romania, Bulgaria og Slovakia har vi derfor avtatt egne programmer med særskilt fokus på integrering av rom og styrking av deres rettigheter. Og regjeringen vil opprettholde et sterkt engasjement for rettsstat og demokrati i Europa gjennom EØS-midlene og i samarbeid med EU. Et sterkt og levende uavhengig sivilt samfunn en viktig bærebjelke i velfungerende demokratier. Vi ser derfor med bekymring på utviklingen i noen europeiske land hvor det sivile samfunnet under press. Regjeringen legger stor vekt på at EØS-midlene skal bidra til styrking av sivilsamfunnet i Sentraleuropa. I perioden 2014-2021 skal minimum 10% av EØS-finansieringsordningen gå til frivillige organisasjoner. Og for de avtalene som frem til nå signert, ligger vi godt over denne terskelen. Forhandlingene med Ungarn ikke avsluttet. Vi står fast på at forvaltningen av EØS-midler til sivilt samfunn skal skje uavhengig av mottakerlandenes myndigheter. President, Norge har i år formannskapet i Nordisk ministerråd. Vi ser at samarbeid i Norden kan være et springbrett for Norge inn mot et samarbeid med EU. Samtidig trenger Norden et sterkt og velfungerende EU.
Vi opplever nå i alle de nordiske landene en fornyet tro på at en tydelig nordisk stemme i den europeiske debatten tjener både Europa og Norden. Og la meg nevne et eksempel. Digitalisering er en helt sentral komponent for Europas og for den nordisk-baltiske regionens fremtidige konkurransekraft. Et godt eksempel på nordisk-baltisk samarbeid om digitalisering er den nordisk-baltiske ministerkonferansen Digital North i april i år. Her ble det oppnådd enighet om en felles nordisk-baltisk strategi for neste generasjon mobilnett, 5G. Og det er positivt at vi ser at nordisk-baltiske fellesløsninger innen digitalisering er etterspurte i Europa, og at vi får gjennomslag i EUs politikkutforming. På andre områder ser vi en etterspørsel etter nordiske løsninger. Dette gjelder eksempelvis innen klima og på det sosiale området. Bredden, dybden og oppslutningen om Norden er samarbeidets viktigste styrke. Vi snakker om identitet og tillit som er bygd over tid. President. Europa fremstår mer rustet til å håndtere de utfordringene vi fellesskap står overfor. Og det trengs, for utfordringene er mange. Og selv om viktige valg i Europa det siste året har vist at populisme og ekstremisme har begrenset grep på velgerne, er det fremdeles misnøye i mange land. Og en av Europas viktigste oppgaver fremover blir å ta tak i årsakene til denne misnøyen. Det er oppgaver som må løses gjennom et samspill av tiltak på nasjonalt, på europeisk og globalt nivå. Dette skal Norge, som en del av det indre markedet og Schengen, også bidra til. Det er avgjørende at samarbeidspartnere bygger sin politikk og sine samfunn på felles verdier, på demokrati og på rettsstatsprinsipper. Derfor skaper utviklingstrekk i land som Ungarn og Polen bekymring. Norge fortsetter, ikke minst gjennom EØS-midlene, å støtte opp om sivilsamfunn og rettsstat i disse landene. Dette er et arbeid som Stortinget også har uttrykt støtte til, blant annet i forbindelse med melding til Stortinget om EØS-midler fra 2012. Og vi jobber målrettet med å styrke vårt bilaterale forhold til sentrale allierte i Europa, slik vi blant annet varslet i meldingen til Stortinget om veivalg i norsk utenriks- og sikkerhetspolitikk. Visjonen i denne meldingen vil videreføres i en ny strategi for vårt forhold til EU. Og denne strategien vil bli lansert tidlig i 2018. Det er i Norges interesse å samarbeide tett med EU og delta aktivt i de politiske prosessene som nå pågår i Europa. For at vi skal få gjennomslag for norske interesser, samtidig som vi bidrar til en positiv utvikling både i Norge og i andre europeiske land, må Norge aktivt på banen. Vår velstand, vår trygghet og våre verdier sikres best gjennom samarbeid i Europa.